tatt inn Nora Ingebrigtsen. Nei, gjorde du det? Ja. Jeg sa jeg skulle ta inn Nora Ingebrigtsen. Nei! Jeg trodde du tok inn... Jo. Tok du Jørgensen? Nei, ja. Jeg misforstår. Tok du Jørgensen? Jeg tok Jørgensen. What? Jeg synes vi havnet på det samme. Åh, shit. Det da blir det drama. Ja. Yes. Fri... Hei alle sammen, og velkommen til byttefri sending før dobbeltrunde 3, som endelig her. Ting har ikke gått helt som planlagt. Vi planlagte spiserørs. Den ble jo knertet av Gullbrandsen, den ble synket ned i jorda av Børven. Så den død, men det mye spennende å ta tak i, og grunnen til at jeg fyrer opp den her rett og slett for å svare på en del spørsmål. Det ble litt grann knot med podcasten denne uka, så da kom ikke de spørsmålene vi svarte på med. For den siste delen datt ut, så da gjør vi det her i stedet for. Så kult at så mange har tunet inn live. Jeg bare begynner å svare. Kommer det mange spørsmål, så blir det sabla, kjappe og korte svar. Maki spør, starter Sæter, og det tror jeg. Info fra dagens trening at han ble drillet på topp med Nypan som indre løper. Startet to av Sæter, Nypan og Mitinen. Jeg ville starte Sæter. Og Nypan tror jeg, men den close altså. Sæter har straffer, Nypan har hatt litt problemer, så det ikke sikkert han spiller 90. Men det oppsiden mot Hamkam. Nei, jeg tror jeg kjørte Rosenborg ut av jeg altså. Topp 3 kapteinsvalg. Eikrem må finne delt førsteplass Christian Eriksen etter det. Starte Mitin eller Thomas Lenn Olsen. Jeg tror kanskje det... den vanskelig. Jeg har litt lyst til å si Thomas Lenn Olsen, fordi han en type som rett og slett, når han i dytten, så renner det rett og slett bare inn med skåringer. Men det en 50-50, så her, ja, gå med magefølelsen. Det du kan ikke forvente at det blir, at midtiden fortsetter å score, og det kan fort bli en 1 eller 0 poenger på Aker. Skal vi se, Breivik mer aktuell nå, med Kåsa tvilsom til dobbelt. Yes, Halvor, det stemmer. Kåsa kommer ikke til å starte den første kampen. Jeg tror ikke han starter andre kampen heller, men det får vi vente og se. Breivik tipper jeg starter kamp 1, og så får vi se hva som skjer i kamp 2. Men jeg holder Hestad og Eriksen over Breivik. Råde kvikk 2-0. Ja, Amin jeg på vei til Fredrikstad stadion for å se kamp. Skal vi se om vi får med han i et lite minutt, men vi durer på. Roy Martin, hva gjør man med Kåsa ut for minus 4, i så fall Eriksen eller Breivik? Minus 4, inn med Christian Eriksen. Prosentsjanse for at Eikrem starter begge to? 85%. Jeg 95% sikker på at han starter første kamp, og 85-90. Jeg tror han starter begge, men at de heller bytter han tidlig. Nå tror jeg har min her, så skal jeg se om jeg får den med. Halla, min! Halla, Dagfinn, hører du meg? Jeg hører deg, vet du. Hvordan står det til? Yes, bare bra. På vei til stadion. Ja, nå har vi... Nei, det går kjempebra. Vi har over 600 stykker her som følger med, og tallene tikker oppover. Så det vi vil høre fra deg nå, før jeg går videre og svarer på spørsmål i kjapt tempo, så vil jeg høre hva byttet ditt blir, om hvem du kjører som kaptein, og om du bruker chip. Chip blir det ikke... Det blir minus 4, ligger an til nå. Da. Det blir Jens Petter Hauge ut, Magnus Wolf Eikrem inn, ut med junior, Sjarsborg 08, og inn med Nore Ingebrigtsen. Irriterende at du får Ingebrigtsen, ikke jeg. Men det sånn er det. Jeg liker de byttene, Amin. Det veldig bra. Ok, og siste spørsmål. Hvem det du heier på med Fredrikstad i Sjarsborg da? Hvor ligger hjertet? Jeg kan ta kapteinsvalget først. Den står akkurat nå på Bård Finna, men det helt 50-50, så jeg må ta den helt inn mot deadline. Ja, den close. Den close. Ok, hvem heier du på i dag da? Når skal du på kamp? Kampen begynner med teamet. Du kjenner folk i begge leire. Du har spilt for begge lag. Ja, nei, det ble vel litt over 3 år i begge lag, så jeg velger å dukke det spørsmålet. Fy fader, ass. Du så politisk og kjedelig, ass. Nei, jeg være politisk da. Nei, jeg har blitt spurt mye om det opp igjennom, ass. Jeg har alltid latt det ligge. Ok. Livet mitt litt enklere, sånn. Nei, det bra, Amin. Da skal du få kose deg med kamp, og så skal jeg... Det kommer masse spørsmål, så vi må bare kjøre på her. Så ønsker jeg deg masse lykke til med kapteinsdilemma ditt inn mot fristen. Takk for det, og kose deg. Jeg har Eikrem akkurat nå selv, men vi får se.
Nei, det blir spennende, det blir spennende. Det blir det. Ok, kos deg på kamp. Yes, takk for det, vi snakkes. Det gjør vi. Yes, det var Ramin, vet dere. Så han på vei til kamp. Skal vi se, ja, det siste vi svarte på var jo Eikrem. Jeg tror han starter begge. Skal vi se, Eriksen eller Finne kaptein? Finne er nok objektivt sett et bedre kaptein enn Christian Eriksen, men jeg har som magefølelse på Christian Eriksen. Han går til å starte begge kampene som spiss. Han spiller fort 160-170 minutter. Midtbanespiller spiller spiss hjemme mot Odd og KBK. Det er ikke feil å ta han med på dobbeltkaptein. Det, jeg vurderer det faktisk selv, men det er mulig at det er en ren sånn pønt, og at jeg pratet med Martin Brøste på telefon nettopp, så da ble jeg litt påvirket, men jeg har troa. Hva gjør man med Gulbrandsen, Haugen og Soltvedt? To bytter. Da tar du vekk, da selger du Gulbrandsen og Haugen. Det er det du gjør. Soltvedt er på benk i Stavanger, starter kanskje, håper jeg, mot Hamkam. Gulbrandsen tror jeg best case kommer inn i kamp 2. Haugen tror jeg det er samme, at han kanskje han starter kamp 2 eller kommer inn der, tror ikke han starter kamp 1. Spissrush her, siden jeg de siste årene har mistet mye poeng på å bygge opp til det som en gang, noen tanker rundt det. Jeg vil ikke spille spissrush nå, altså. Det er liksom, du har Kirkevold, Mava. Altså, Kirkevold kan jo plutselig ha noe, jeg tror ikke det, men han kan jo bli benket en kamp også, siden det er tett program, og Mava har jo faktisk, var vel den som sto 90 sist, så nei, jeg ville ikke kjørt spiss, jeg ville ikke spilt, kjørt spissrush. Nei, jeg kan få æren av å velge din kaptein. Akkurat nå står jeg på Eikrem, men jeg synes Eikrem Finne er god valg, og så liker jeg Eriksen som nummer 3, og som en fin diff. Rapport på Haugen, den tok jeg nettopp. Jeg har Soltvedt i laget, jeg selger han ikke. Håper og tror egentlig han starter kamp 2, og at han kanskje får 20-30 minutter i kamp 3, første kamp. Husk det at den money game er jo Hamkam hjemme, det er ikke Viken borte, så med straffer og dødball, så ja, nei, jeg skal ha han. Er det verdt å ta inn Eikrem, Målpål og Eriksen for Nypan, Rask og Gulbrandsen? Eriksen og Eikrem synes jeg du skal ta inn. Den andre får du se litt på selv. Jeg er litt usikker på om Målpål. Altså. Jeg vil ikke ta noe hit for han. Da er det nesten bare kjøre en forsvarsspiller eller noe sånt i stedet for. Hvis du trenger. Men ja, hvis Gulbrandsen ikke spiller. Men hvis du trenger å ta ut Gulbrandsen for å få plass til Molde-spillerne, så vil jeg tatt han ut, og jeg tror faktisk nå jeg hadde gått Mava over Kirkevold, men det er ren magefølelse altså. Og hvis du ikke skal på wildcard neste runde, så kan du vurdere også Tyne Spiss som er single game week spiller, fordi jeg vet ikke hvor mye det er verdt der å sitte med Mava og Kirkevold sånn i flere runder altså. Er det verdt å ta inn Eikrem? Ja, den har jeg tatt, ja. Skal vi se, Tripic til Eikrem for minus 4 og cap Eikrem. Utgangspunktet ja, men Tripic er en av de spillerne som har ålreit kamp fremover, så jeg liker bedre Jens Petter Hauge ut, så det kommer litt an på om du skal kjøre wildcard eller ikke. Skal du kjøre wildcard neste, så er det jo bare å gjøre det, tenker jeg. Men den er ikke sånn helt opplagt hvis du skal tenke litt fremover, fordi Tripic er bedre å ha fra runde 5 enn Eikrem, så ja, det er skummelt å gå uten Eikrem nå, fordi det er ganske mange som tar den inn, og en del som kapteiner. Er det verdt å ta ut Hauge for Eikrem? For å ta inn en Molde-forsvarer. Altså, Hauge til Eikrem er i hvert fall bare å gjøre. Den er verdt minus 4 i mitt hode. Start Meet-in eller Valsvik? Jeg tror å starte Meet-in... Den er 50-50, Markus. Status på Soltvedt, den har vi vært innom. To kapteiner på Finn og Eikrem. Ja, det kan du gjøre. Den er ganske 50-50. Du kan finne Sparen og ha den åpen til runde 10, for eksempel. Jeg har ikke bestemt den selv enda, så fullt mulig å kjøre den. Så det er bare å gå for magefølelsen. Skal vi se, bytte inn Haugen? Nei, du skal ikke bytte inn Haugen. Jeg tror kanskje det jeg har fått rapport nå er at Stenvik mest sannsynlig starter kamp 1. Men det er fort Løvik eller Haugen som starter kamp 2, så da får du tenke litt på det. Skal vi se, hvem man bør ha fra Brann på midtbanen? Det jeg synes er det beste valget er Jensen... Vassberg Jensen. Kniklas. Man kan godt si at han har dårligst tall fra tidligere sesonger, men han er i en fysisk tilstand nå, en fotballform som han ikke har vært i siden 2021. Han har god underliggende tall i to første kampene, og skal man ikke legge for mye i det, men jeg synes han er det beste valget på midten, selv om det er høyere tak i varming og så videre, så er det for usikre minutter, så ja, jeg ville tatt inn Jensen Vassberg på midtbanen til Brann, hvis du skal ta inn noen derfra, men jeg synes også Nore Ingebrigtsen i Odd, som da spiller spiss, tar dødballer og tok straff i køppen nå,
Rudd var ikke på banen, skal sies. Synes han også er kjempevalg, så de to holder jeg som veldig gode valg. Og hvis du skal på, ikke skal spille wildcard, men skal spille videre med laget, så liker jeg Vassberg bedre enn Ingebrigtsen, fordi Brann har to veldig fine kamper i runde 5 og 6, mens Odd har en veldig to dårlige kamper. Skal se, den har vi tatt. Skal vi se. Starte Berge, Reitan eller Owusu? Jeg hadde startet Berge på grunn av straffer, og at du vet han har starter nå. Oppsiden der. Tanker om Nordås? Jo, han er helt fin. Jeg vil ikke prioritere å bytte han inn, men han er helt fin. Du kan tegne Finne Ekrem, den har jeg svart på. Tenker vi av wildcard? Absolutt. Fullt mulig å kjøre den. Jeg føler det 50-50 om man bare skal kaptegne en av dem, eller begge. Skal vi se, verdt å bytte inn Eikrem for Nypan? Ja, det er mitt bytte denne runden. Bytte ut til Lene Olsen til Salvesen for penger da. Lene Olsen altså, spesielt hvis du ikke skal på wildcard, så ville jeg jo hatt Lene Olsen fremover. Få se om du finner en annen vei til Eikrem, men hvis ikke så kan du jo, så kan du ta ut Lene Olsen, men da, ja, så får du finne ut hva du liker der. Men Lene Olsen er en bra spiller å ha fremover. Haugen-rapporten har vi tatt, han starter nok ikke første kamp, aktuell for kamp 2. Skal vi se her, Nypan til Brann mitt, minus 4. Jeg sier ja til Vassberg marginalt, men det er på grunn av litt sånn kneproblemer med Nypan. Han kommer til å starte, og så er det bare at Brann, at han kommer til å spille indre løpet fremover fordi Sæter er tilbake. Og så er det bedre program de to neste på Brann. Så marginalt ja. Det er hyggelig å se at folk var glad for at vi fikk tatt en liten prat med Amin der. Skal vi se her, Brann mitt inn for hit, eller spiller Jo Inge Berge? Da hadde jeg spilt Jo Inge Berge. Jeg liker han bedre enn Nypan, det skjønner dere da, på grunn av spiss og straffer, men dette er veldig marginalt, så har du lyst til å gå inn Vassberg der, så kan du gjøre det, men denne, ja. Eikrem eller Eriksen inn? Nei, altså jeg liker begge to, men jeg synes Eikrem er bedre kapteinskandidat, så det kommer litt an på hvordan laget ditt står, men begge to er veldig gode valg. Selvfølgelig har du Hestad, så går du bare en av de, og det kommer an på hvordan laget ditt står. Men jeg ville kanskje prioritert Eikrem, altså. Men begge er gode valg. Hvor lenge bør man vente med wildcard dersom man tar hits denne runden? Det kommer an på hvordan laget ditt står. Jeg liker ikke laget mitt, jeg kommer til wildcard det neste, men det er ikke riktig fallet. Det er mange som kan holde det videre. Man kan også vente runde 5, fordi Glimt og Molde møter hverandre runde 4, så det kan være godt å få gjort unna den, og så ta inn de Glimt-spillerne man liker, og Molde-spillerne. Hva tenker du om Skogvold og Gullbrandsen til Eikrem Nordås? Jeg liker det veldig godt, så om Nordås er beste spissvalg, det kan det være. Fin kamp mot Haugesund der, så det trenger ikke være så dum den, altså. Gratis bytte, Eikrem for Skogvold eller Nypan. Jeg tror hvis det er for denne runden isolert sett, så tror jeg ville tatt ut Skogvold, fordi Nypan er imot Hamkam. Vil du cappa Eikrem? Vil du høre cappa Eikrem enn Eriksen? Ja, Eikrem over Eriksen, jeg liker begge to. Jeg synes Eriksen er en kjempefin diffe-kaptein for de som har lyst til å prøve det. Altså, han spiller spiss i begge kampene. Jeg kan ikke skjønne noe annet. Og han møter altså Odd og KBK hjemme. Så det er lett å undervurdere han som kapteinsvalg, rett og slett fordi han er billig. Er det verdt å ta et haug for Eikrem? Ja, det er det. Owusu eller Bjørkan fra start? Jeg hadde gått Bjørkan marginalt, men den er 50-50, basically. Det er mulig at matematisk så er det bedre med Owusu, men jeg liker formen til Bjørkan, altså, så, ja. Ganske 50-50. Spille Nypan eller Owusu, den også er veldig 50-50. Så der går det på magefølelsen din. Brannen mitt har vi vært innom, jeg liker Vassberg som det beste valget der. 6,0, billig, klinke minutter og i veldig god form. Jeg har ikke blitt målpoeng enda, men han har hatt muligheter til det. Dobbeltkaptein, velge Eikrem pluss Finne, eller Eriksen pluss Finne. Eikrem pluss Finne vil jeg ha gått av. Og så er det som er diffen her, hvis man går to kapteiner, det er å gå de to spissene til Molde, altså Eikrem og Eriksen, som er midtbanespillere i spillet, og to hjemmekamper som er fine. Det er diffen, og jeg hater det ikke. Jeg vurderer det selv, men jeg tror kanskje ikke jeg ender opp med det, men jeg vurderer det, fordi det er så stor oppside og så fin diff da. Så det er mulig at jeg er litt påvirket siden jeg har fått en dårlig start der, at jeg faktisk vurderer det. Hvem skal starte av Nypan? Owusu og Bakai. Oi, den var tricky. Muligens Bakai det beste valget, for der har du både mulighet for en kanskje nazist og clean shit da. Og Nypan måtte spille ikke spiss fra starten da. Så jeg sier Bakai, men ja, det er close. Vært å ta inn Løvik? Nei, jeg tror Stenevik starter som Beck i første kamp, og så kanskje Løvik i andre kamp, eventuelt Haugen. Så nei, jeg vil ikke satsa på det. Det er tre spillere som kan spille i Beck-posisjon, så dropp Løvik. Hvem tar flest poeng av Bakai, Mitin, Bjørkan, Nypan og Soltvedt? Soltvedt, tenker jeg da.
benk nå, og så starter han mot HamKam. Tipper jeg. Bytte Eikrem for Nypan. Ja, det det jeg gjør. Jeg liker det veldig godt. Hauge, ta ut Hauge for Eikrem, og så Kornvig inn, og så ut med Kornvig inn med Eriksen. Ja, altså du trenger ikke å ta ut Kornvig egentlig. Jeg tror han starter, og mest sannsynlig begge, men han har blitt tatt av tidlig, så jeg synes jo begge de OK-valg, men at du skal få inn Eriksen og Eikrem, det synes jeg absolutt du skal prøve å få til. Vært ut av minus 4 for å få inn meet inn for Garnås. Hvis du kan ha bedre å spille i elveren din enn Garnås, så kan det være verdt det, fordi de møter Glimt, og det lukter jo en 2-poenger, men altså meet inn, mest sannsynlig så er det jo å få meet inn 3 poeng, liksom. At du får 2 poeng mot Sandefjord, eller... Men han kan få en klisje, han kan få til noe på dødball, så den er vanskelig. Har du råd til Espen Ruud, og du kan tenke kortsiktig wildcard snart, så vil jeg heller gjort det, for da har du plutselig dødballer og litt straff, kanskje straffer. Har Thomas Lene Olsen og Bjørkan på benk, bør de inn for meet-in eller Vassberg? Jeg tror jeg ville starte Lene Olsen og meet-in, men det er 50-50, og det er mulig at matematisk at det er bedre med meet-in, men det er bare sånn, ja, den er vanskelig. Jeg klarer ikke å gi noe sånn 100% svar, for det er veldig close, og det er... Følger du magefølelsen din, Jørgen? Kirkevold eller Berge? At starta? Ja, jeg tror begge starter, men litt usikkerhet på Kirkevold at den ble tatt av først. Men han har 2 kamper, så jeg spiller Kirkevold. Ja, skal vi se. Finn og Eik dobbeltkaptein. Ja, den er fin. Vært å ta ut Nypan for Ingebrigtsen minus 4. Jeg hadde hatt veldig lyst til å gjøre det. Jeg liker jo Ingebrigtsen som de som har hørt til både introen her og til podden og oss før. Jeg liker han veldig godt, og han tok straffer i køppen, potensielt liten sjanse på at han tar straffer, selv om jeg tror det Ruud. Så det kommer litt an på hvordan du står neste runde, om du skal wildcard eller ikke, fordi da møter Odd Brann borte, og den er ganske kjip, altså. Og Nypan er billigere, så da har du litt... Jeg tror jeg hadde gjort det, men det er 50-50. Skal vi se... Starte av TLO, Nypan og Darreitan. Jeg vil starte av Lene Olsen, selv om det er mot Glimt. Straffer 90 minutter og i form. Nei, grunnen til å kjøre wildcard er at jeg står veldig dårlig, bare. Jeg liker ikke laget mitt og har lyst til å kjøre wildcard. Og sikte meg litt inn på runde 10 og 12, pluss bare få et bra lag og ha en del bytter inn der. Så det er ikke riktig for alle, og jeg tror... For de fleste så lønner det seg å holde, men jeg har ekstremt mange dobbeltspill. Jeg sitter med Espen Ruud og Snorre Strand Nilsen og Kirkevold og spiller som jeg vil ikke ha dem videre. Vært da minus 4 for å få på Eikrem og Mitinen, og da Dahl Reitan og Grønbæk ut. Ja, på grunn av Eikrem innenfor Grønbæk, men jeg ville kanskje bare gjort Grønbæk til Eikrem og så latt Reitan stå da, så ikke ta hit. Bytte ut Haugen for minus 4, i så fall til hvem? Oi, Soltvedt er verdt. Jeg vet ikke, altså jo, jeg ville gjort det, at jeg er ikke så sikker på at han starter noen av kampene, altså. Så Hagelskjær er potensielt fin da, eller Linnes, hvis vi ikke har Linnes så ville jeg gjort det, så ja. Eikre for Nypan, ja. Får penger til å gjøre Salvesen inn der, ja. Evjen eller Grønbæk fra start, hvis du skal spille, jeg ville kjørt Evjen, jeg tror han starter som spiss nå. Det er det jeg tipper, litt sånn ikke helt verifisert info nødvendigvis, men jeg tror han starter på topp, men det er veldig 50-50, så jeg bare liker Evjen bedre som valg, og det har vel dere som har hørt podden før, at både jeg og Amin har ikke sånn der, nei, han er billigere og Evjen, nei, jeg sier Evjen, og så er det close. Salvesen eller Nypan, jeg vil starte Salvesen mot Brann, helt klart. Selv om det er en vanskelig motstand, så er det spiss, og Nypan har hatt litt grann utfordringer med kroppen. To kapteiner or not to double capped? Yeah, that's the question, Alan. Det er 50-50 valg. Du må ta det du har lyst til. Jeg har egentlig tenkt 60-40 at det er best å spare for å ha muligheten i runde... Kan du se om jeg finner den da? Bare sånn fort. Runde 10. For da møter Glimt... skal vi få den på storskjermen da? Åh! Så spørsmålet er bare, har du lyst til å ha døra åpen for å kunne spille 2 kapteiner, eller vil du bare tenke spissrush? Spissrush er jo fint, hvis Høg er det beste valget fra Glimt. Hvis ikke, så er det jo litt kjipt å ikke kunne kjøre 2 kapteiner. Samtidig så er det jo, du kan jo kapteine den beste Glimt-spilleren, og stå fint med det, og få masse igjen for 2 kapteiner nå. Så det er vanskelig å si hva som er riktig, det er bort mot 50-50. Soltvedt starter ikke mot Viking, han er på benken, håper inn opp. Håper og tror han starter mot HamKam, men det vet vi ikke.
Er Eirik Hestad start, altså sikker i begge kampene, ingen i Erling Mos lag utenom kanskje Dæhlie og keeper er klink begge kampene, men jeg tror han starter begge kampene, ja, på høyre indre løper. Så ja, det det jeg tror vi ser. Jeg 98% sikker på at han starter første kamp i hvert fall. Minus 4 for å ta inn Eikrem i midten, og da ut med Dahl Reitan og Grønbæk. Det var litt det samme som jeg svarte på i stad. Grønbæk til Eikrem, og så spiller Reitan, ville jeg gjort. Starte Evjen eller Owusu. Evjen. Valsvik eller Soltvedt. Soltvedt, fordi det to kamper han har straffer, og jeg håper og tror han starter første kamp. Skal vi se, da må vi i hvert fall få med Emil Gukild her, da. Skal vi se. I kjendisligaen, Altibox kjendisliga, battler der hardt, så han hadde en litt tøff benkerunde på FPL der. Jeg også var 50-50 på om jeg skulle ta inn han Gordon. Det var litt dumt at jeg ikke gjorde. Ok, over til det som gjelder, Elitserien Fantasy. Bjarnason og Owusu versus Nypan, Salvesen, Lene Olsen. Ok, skal vi spille de to versus, altså jeg ville spilt, altså hvis det var både Salvesen og Lene Olsen, ville jeg spilt de over Bjarnason spesielt, for han er ikke sikker at starter. Der kan, jeg tipper fort han på benk, altså, så han ville jeg ikke starta. Owusu er ganske close da, jeg ville spilt kanskje Owusu marginalt over Nypan 50-50, men jeg holder Salvesen og Lene Olsen begge to over Bjarnason, og også over, tror jeg holder dem over Owusu, men det close. Det som så fint med Owusu er jo det at han får ikke minuspoeng hvis han slipper inn mye mål på grunn av at han midtbane, så du har 4 poeng i bank der. Kan selvfølgelig få gult kort, men han kan også score, sånn, det skjer ikke ofte, men det kan skje. Så den close altså, den det. Det veldig generelt spørsmål her, om det verdt å ta minuspoeng. Det verdt å ta minuspoeng for Bård Finne, Eikrem, Linnes, Kristian Eriksen, i hvert fall de. Og så det noen andre caser det kan være verdt det. Ta ut Hauge inn med Eikrem, og ut med Kornvig inn for Eriksen, ja. Den første der bør du absolutt gjøre, Kornvig til Eriksen, hvis det koster minus 4. Nei, usikker, kanskje. Det frister veldig å gjøre det. Jeg synes du skal ha 3 spillere fra Molde, da. Det synes jeg du skal ha. Eriksen inn for Skogvold, men hvem benker man av Sæter, Nypan, Stengel, Hauge? Jeg ville starta Sæter, deretter Hauge, og så Stengel, og så Nypan til slutt. Det den rekkefølgen min. Vassberg, Nypan til Velde, Skogvold. Hvem står man med uten? Rekkefølgen min for dobbelen isolert av de 4 her, det en Vassberg, 2 til Velde, 3 Nypan, 4 Skogvold. Vil dere komme eventuelt dobbeltrunder som vi ikke vet om enda? Det kan skje at det blir flyttende kamp på grunn av noen Europakamper, men det kommer på høsten, men det vet vi ikke, så det vanskelig å si for sikkert. Hvilke spiss skal inn for Gullbrandsen hvis du har Lene Olsen å finne? Altså du kan ta inn Mava for å hente penger hvis du tenker kortsiktig for dobbelen. Utenom det så kan jeg at det best å bare gå en 4-5 forsvar og ha 5 på midtbanen hvis du tenker litt fremover. Jeg tror man står fint med Finne og Lene Olsen altså. Starter Bjørkan, Lene eller Nypan? Jeg tenker Lene Olsen, Bjørkan, Nypan i den rekkefølgen, men Bjørkan ikke dum altså. Vært å ta ut Nypan for Ingebrigtsen for minus 4. Jeg hadde gjort det personlig. Om det er riktig, det vet jeg ikke, for det nok veldig marginalt, men jeg veldig glad i Ingebrigtsen, så jeg hadde nok gjort det. Spørsmål her. Kommer litt noen fra Twitter og noen fra YouTube. Vi oppe i 2000 som ser på live her. Det kjempestart. Hyggelig at dere har tunet inn. Kosa starter kanskje ikke første kamp? Nei, han starter ikke første kamp. Det da verdt å ta Kosa pluss Grønbæk til Eikrem og Ingebrigtsen? Skal ikke kjøpe wildcard under 4. I hvert fall Grønbæk Eikrem. Og så om du kan gjøre Kosa til Eriksen eller Hesta, men da har du sikkert full moldekvote. Jeg lurer på meg å kjøre Vassberg i stedet for Ingebrigtsen hvis du ikke skal spille wildcard under 4. Hvis så lenge du ikke har full brandkvote. Men hvis ikke, kanskje det verdt å gjøre det med Ingebrigtsen uansett for å få den oppsida. Fordi det en stor sjanse for at Kosa rett og slett ikke spiller den runden her. Eller få et innhopp og få et poeng. Så minus 4 da for å få Ingebrigtsen som... Ja, jeg tror jeg bare hadde kjørt det altså. Bare ta oppsida. Kjør. Mava eller Ingebrigtsen? Ja, akkurat nå bikker jeg faktisk Mava, men det bortimot 50-50. Ikke ta inn Gullbrandsen nå. Jeg tror det best case at han kommer inn fra benk i kamp 2. Jeg tror ikke han kommer til å være involvert i første kamp, og fort så ser vi han først bare i Glimt-kamp i runde 4.
Soltvedt starter ikke kamp 1. Vi håper han starter kamp 2. Starter Nyman, er vel Nypan, tenker jeg her, da. Eller Midtiden. Den er 50-50, det har vi snakket om før. Hauge til Wolf Eikrem minus 4. Ja, kjør Hauge til Eikrem for minus 4. Beholde Kornvig Jørgensen eller oppgradere til Molde midtbane. Hvis du kan gjøre det med et vanlig bytte, hvis du kan gå fra til Eriksen, så vil jeg absolutt gjort det. Ja, uten tvil. Eller Eikrem, selvfølgelig. Starte Nypan eller Ovusu. Jeg tror jeg hadde kjørt... Nå er det mulig jeg svarte motsatt i sted, men jeg tenker kanskje Ovusu. Med tanke på Nypan, har litt sånn, de styrer litt belastningen hans på grunn av noen knegreier, så jeg tror kanskje Ovusu, for da har du 4 poeng ganske trygt i banken. Vaspa i Nypan. Ja, denne her har jeg svart på før. Raskt Ingebrigtsen minus 4. Ja, marginal, ja. Skal vi se om det er noen nye her som jeg ikke har svart på. Blir en spiller som, ja, ærlig, en oversett på grunn av dobbeltfokus. Ja, det blir han, men det er jo av en grunn. Men at han har fint program og har en dobbelt i 10 og 12, ja. Så ærlig, kommer til å bli aktuell. Men jeg vil ikke bruke det bytte på å ta inn en enkeltspiller nå, hvis ikke det er for å finansiere typ Eikrem, da. Er man sikker på at Berge fortsatt har straffer? Nei, jeg sa kanskje straffer i sted. Det gikk litt fort, Roy Martin. Jeg tror fort Sandberg tar over de. Så der er du inne på noe. Det snakket jeg av min om. Jeg husker ikke om det var i podd eller bare før podd. Men ja, jeg tror kanskje han mister straffene nå etter en bort. At han rett og slett bare gir de til Sandberg, som er en god straffetager. Så det er godt poeng. Bra innspill. Bjørkan eller Nypan fra start? Jeg hadde tatt Bjørkan. Men den er close. Man har, nei, det er 2 wildcards, så du har 1 wildcard nå mellom, så spiller mellom runde 2 og runde 15, og så får du nyttighet fra runde 16 utover. Så det er veldig kjekt å ha den til senere. Så, ja. Ja, minuttene til Hestad jeg snakket om, jeg tror det blir veldig bra minutter, men han kan selvfølgelig bli tatt av etter 70-65, men han starter nok begge, det er jeg ganske sikker på, så spiller han nok minst 65 i begge to, og trolig 70-80. Det er det, min gjetning. Ja, Soltvedt svarer på den enda en gang da, for det gjelder sikkert veldig mange som har kommet inn nå nettopp, at han er bekreftet at han er på benken mot Viking, men kan hende at han starter mot Hamkam, jeg håper det, og du selger han ikke noe uansett, og du kjører han i elveren, fordi det er så stor oppside der hvis han spiller hjem mot Hamkam. Vil du cappe Eikrem heller enn Eriksen? Vi snakket om det tidlig. Jeg synes Eikrem er hakket bedre kaptein enn Eriksen, men Eriksen er nok litt undervurdert kapteinsemne i mitt hode. Som midtbanespiller som spiller spiss og har 2 kremkamper, så jeg liker han veldig godt. Så altså, har du lyst til å diffe kapteinen på Eriksen, så kjør liksom. Det er ikke... Jeg liker det. Jeg tror han ender opp med målpoeng i de kampene her. Altså. Jeg tror han går til å stå 75-80 i begge to, og mest sannsynlig kanskje spille 90 pluss 80 eller noe sånt. Jeg tror han går til å spille mye. Ok, neste. Sæter ryktet å starte. Yes, han har ryktet å starte. Du får ikke 90 minutter der. Du må forvente en 65 kanskje. Noe sånt, men han ble drillet på trening i dag, rapporteres det i elveren. Minus pine 4 for å ta ut Jens Petter Hauge og Rask sikkert da, og inn med Eikrem og Eriksen. Ja, det synes jeg du skal gjøre. Nei, du har 2 valgkart. Ja, ok, det var så svarte på spørsmålet fra tidligere her. Bjarnsson spilte ikke cupen status. Jeg tror han er fit og greier, men jeg tror bare at Sam Rogers fort er inne i elveren nå, og da er han ute av laget. Så jeg tipper han ikke starter begge de kampene som er nå. Så jeg vil spille en enkel single gameweek-spiller, som er ok, vil jeg spille til sten for Bjarnason i elveren nå. Ja, Eikrem tipper vi 130 minutter på da, som en forventning, og Eriksen 170, cirka. Men jeg holder Eikrem likevel marginalt litt over Eriksen som kaptein, rett og slett fordi bare han er dødsko bedre, avslutter bedre til å skape sjanser bedre egentlig enn omtrent alle spillerne i Eliteserien i det meste. Men igjen, du får ikke 2x90, det gjør du ikke. Men jeg synes fortsatt han er kjempefin, og Eriksen også kjempefin. Bytte Hestad mot Eikrem, uff, hvis det er gratis bytte, ja, men jeg tipper mest sannsynlig du har noe annet du kan gjøre. Bytte Kornvig til Vassberg minus 4, nei, jeg har den muligheten selv, jeg dropper det. Det er kun hvis det dukker opp nå siste 20 minutter at Kornvig skal benkes, men jeg tipper han starter, og da er det nok ikke verdt minus 4. Han kan score mål han, altså. Starter Meister, Rask eller Ovusu? Meister starter ikke kampen. Det blir da Ovusu fra meg på grunn av 2 matcher. Skal vi se... Vi vet ikke om Kornvik starter, men jeg tror han starter. Så jeg har ikke bestemt meg for ikke ta han ut. Men kunne jeg gått han til Nord Ingebrigtsen, så hadde det vært veldig fristende. I hvert fall gratis. Kunne jeg bytte han gratis til Vassberg, så hadde jeg også gjort det. Men ikke for hit.
Skal vi se. Nå skal jeg bare spole gjennom for å se om det kommer noen spørsmål som jeg ikke har svart på, og så skal jeg oppsummere det viktigste, og så skal vi runde av. Linnes og Eikrem på to kaptein i galskap. Nei, det er ikke det. Men jeg liker Eriksen bedre som pønt nummer to, da, utenom Eikrem fra Molde. Men ikke galskap i det hele tatt. Skal vi se... Ja, Lillestrøm forsvar mot Glimt lukter vel en to poenger da, typ 2-1 til Glimt eller noe sånt. Ja, jeg vil ikke ha noen så store forhåpninger for masse poeng fra en LSK-forsvarer der. Chipstrategi er jo enten å bruke to kapteiner eller spare. Det er de to valgene. Skal vi se her da, det er jo utrolig kult med så mange spørsmål og over 2000 som har tunet inn her. Det er kjempestas, så jeg skal prøve å svare på litt flere før vi runder av her. Skal vi se... Hva skal vi se? Gullbrandsen og Skogvold ut, Wolf inn, men hvem inn på spissplass? Har Finne og Kirkevold? Da har du vel... Hvor mye penger har du da? Nei, kanskje Nordås da, som noen andre her i chatten har snakket om. Ellers så er det Mava hvis du har plass for å få to matcher. Det er ikke så mye snasende valg på topp, altså. Så her du kan egentlig ikke gå så feil, men jeg tror det er en oppside med... Skal vi få riktig kamp her? Men det er en oppside med Tromsø mot Haugesund, slik som Haugesund har sett ut nå, så kan det bli målrikt og... potensielt en fin kamp for en type midtspiss, altså. Så det er ikke så dumt det. Nei, jeg tror ikke jeg ville brukt minus 4 på det, men det er jo selvfølgelig siden du skal kapteine. Nei, i hvert fall ikke hvis du ikke skal valgkare runde 4, fordi det er bedre å sitte med Hestad enn Eikrem etter runde 3, fordi da har du, han er ikke så dyr. Så ja. Ja, den har vi svart på før. Kjør Lene Olsen. Skal vi se... Skal bare sjekke om jeg kommer noen siste info på telefonen her nå. Nei, det gjør det ikke. Skal vi se... Takk for det, Eikrem. Jeg er redd med at du kapteiner Eikrem også, da. Hyggelig. Rud Infodal Reitan, kanskje som er gratis bytte, men jeg tipper du kan gjøre andre ting som er verdt mer, altså. Har August Mikkelsen vært å ta ut for Ingebrigtsen på fritt bytte, eller står Mikkelsen? Jeg hadde tatt ut. Jeg tror ikke Mikkelsen er nailed i det laget der. Som sagt, jeg tror fort Evjen kan starte på topp, så jeg hadde byttet. En gratis bytte. Starte Bjarnason eller Roseth? Åh, fytterakkeren, det er jo pest eller kolere, altså. Ja. Og Mikkelsen starter 50-50. Jeg er ikke sikker på at han starter. Ja, laget mitt, ja. Fader, det var et godt spørsmål. Jeg tror jeg skal bare superfort igjennom her nå. Planen nå for det siste, ja, vi utsetter den sendingen. Jeg skulle egentlig vært ferdig nå, men vi kjører 6 minutter til. Jeg sjekker igjen noen spørsmål om det er noe jeg ikke har vært innom, og så sjekker jeg laget mitt, og så går jeg bare og sjekker om jeg har fått noen meldinger fra noen av mine hyggelige venner rundt omkring i landet som kanskje har noe inside-info som jeg kan dele med dere. Eller ikke inside-info, mer om det har kommet noe i avisene den siste tiden. Skal vi se. Først sjekke her om det er noe vi har fått. Vi har vært innom Eikrem minutter, 130 tror vi på det. Nelson eller Uvusu, jeg hadde kjørt Uvusu. Mava vs. Meetin vs. Bjørkan, jeg tror jeg har kjørt Mava, kanskje så Bjørkan og så Meetin til slutt, men den er close. Så. Ja, men jeg ville heller gått en offensiv spiller da, enn Uvusu. Nei, enn Meetin. Men det er helt greit å starte han selvfølgelig, for det kan bli clean sheet mot Sandefjord. Erlin eller Nypan, jeg ville starte Erlin. Starter Mathisen for Brann. Skal jeg tippe, så tror jeg ikke han starter kamp 1, men kanskje kamp 2. Men det blir veldig delte minutter på vingene til Brann, de fire. Så de kommer til å dele på minuttene. Nypan til Vassberg, yes. Det ville jeg gjort med gratisbytte, absolutt. Innspill her, man kan ta inn Ingebrigtsen selv om ikke wildcard, men to hjemmekamper etter Brann. Godt poeng. Ja, jeg liker Ingebrigtsen. Altså, det er vanskelig for meg å snakke imot han. Jeg er veldig fan av han som fantasy-spiller, og... Ja, nei, jeg er med på den varfellet at man kan helt fint gjøre det. Skal vi se. Hestad, den er tricky, men jeg ville bare stått med Hestad og tatt inn enten Eriksen eller Eikrem, fordi Hestad er fortsatt bra. Det er liksom ikke sånn at Eriksen er sånn 100 ganger bedre enn Hestad som valg. Jeg liker Eriksen bedre i dobbelen, men ja, ikke vært noe -4 å bytte sideveis. Jeg tror Hestad starter begge to, det tror jeg. Det er mye skader og greier i Molde, så de har ikke så mange muligheter når Kåsa er veldig usikker og antagelig skadet. Så dere som sitter med Kåsa, der vil jeg helt klart bare bytte, altså. Også for -4. Bytte sideveis til Eriksen, for eksempel, eller Eikrem. Meister eller Vusu, da kjører du
Owusu. Skal vi se Ingebrigtsen inn for Owusu minus 4, benke Nypan eller starte Nypan? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror kanskje jeg bare vil stått med Owusu når du først har startet med han, altså. Men ja, jeg liker Ingebrigtsen, og jeg merker jo nå at det er mange som kommer til å ta inn Ingebrigtsen, og jeg kommer til å bli straffet big time, for jeg får ikke det til, og det skal jeg vise dere etterpå på laget mitt. Men han kan selvfølgelig blanke begge to. Han bør helst gjøre et eller annet mot Sandefjord, men det er bare han kommer til skudd hele tiden. Jeg bare har en magefølelse på at han kommer til å få seg en scoring i den dobberen her også. Gjør om til varming? Nei, ikke. Jo, Kartum burde ta ut. Da gjør du, jeg ville gjort Kartum til Vassberg. Jeg skjønner det er litt kjedeligere, men da får du fort 180 minutter, mens varming er 90 minutter, så jeg tror jeg ville gjort det. Ok, jeg tror vi skal gå over på mitt lag. Så skal jeg få opp det her nå hvert øyeblikk. 2 sekunder. Sånn står jeg nå. Og nå skal jeg gjøre et bytte straks. Jeg kommer til å gjøre Nypan til Eikrem. Jeg har 5,3 mil i bank fordi jeg gjorde et elendig bytte med Meister inn sist. Det funket ikke så veldig bra. Nå skal jeg ta en Eikrem, så kan jeg godt gjøre med en gang. Mens dere ser på, skal jeg vise dere litt hva jeg står i etter det. Så skal jeg få 10 minutter for meg selv etterpå til å finne ut hva jeg gjør. Men det bytte gjør vi i hvert fall. Nypan ut, Eikrem inn, yes, kjør. Jeg er som sagt på wildcard neste. Det er helt fint å beholde Nypan, men det er liksom den løypa jeg har lagt. Og så er spørsmålet om jeg kjører Eikrem eller Finne som kaptein. Akkurat nå så er magfølelsen min at jeg bare har lyst til å gå opp siden med Eikrem, selv om det er mulig at det mest fornuftige er å gå og finne, men det må være lov til å ha det litt gøy når det er en 50-50-valg, og jeg synes den er litt morsommere. Så, ja. Så er spørsmålet her, det laget jeg har nå. Det jeg har lyst til er at jeg har lyst til å få inn Nord Ingebrigtsen. Men jeg har jo, og Vassberg for så vidt, men jeg har ikke tenkt å bruke minus 4 fra Kornvik til Vassberg. Men det jeg kunne tenkt meg gjort, er å ha gjort en 4,5-forsvarer her. Nei, 4,5 midtbane til Ingebrigtsen, og så benka, ja, mest sannsynlig Strand Nilsen. Men, og det hadde jeg fort gjort for minus 4, tror jeg, men jeg har ikke råd. Se her, jeg tar ut, jeg har 6,2 mil, så jeg mangler 0,8 der. Og kunne ha tatt en Vassberg, så hadde jeg gjort det, men jeg har full brandkvote. Så det er her jeg står. Dette er laget mitt. 10 stykker som dobler pluss Jens Petter Hauge, og Jens Petter Hauge blir jo faktisk en diff nå da, men om han er en bra diff eller ikke, det har han, han har ikke sett ut som en bra diff, og han går nok ned i pris enda en gang nå, så ja, jeg skal kjøre og aktivere wildcardet før natta. Ok, da skal jeg bare jo, det er et godt poeng, jeg kan ta Hauge til Mikael Nord Ingebrigtsen her, men jeg vet ikke om det har vært minus 4, og jeg tenker at det ikke er det, med tanke på Hauge er på straffer, og igjen, det er jo ikke sånn at han kommer til å blanke resten av sesongen, selv om han har vært lite farlig i siste første to. Så hadde Nord Ingebrigtsen hatt liksom hjemme mot Sandefjord, og så hatt for eksempel sånn borte Koffa, eller hjemme mot et eller annet lag, så hadde det vært greit. Men jeg tror bare ikke at Nord Ingebrigtsen tar 4 poeng mer enn Jens Petter Hauge i den dobberen her, hvis man simulerer den dobberen her i milliard ganger. Og da velger jeg bare å prøve å spille det matematisk og droppe det. Men jeg har lyst på noe, jeg har lyst på Ingebrigtsen, og jeg holder han helt klart over Tvelde, men ikke 4 poeng over, så ikke bytt Tvelde til Ingebrigtsen. Vi så jo, altså Tvelde kan jo plukke opp nedfallsfrukt på corner og score, sånn som han gjorde i forrige runde, og han kommer til å spille begge kampene. Men jeg liker noe Ingebrigtsen ganske klart foran Tvelde, men ikke noe sånn 4 poeng mer, aldri i verden. 1,5 poeng mer, kanskje. Det koker da, det er kjør her, altså. Så jeg tror nå, det jeg skal gjøre nå, jeg skal bare ha en liten titt på om det er noe info her. Skal dere få lov til å se den fine videoen vår en gang, mens jeg tar og sjekker innboksen min om det er noen ny siste liten info jeg kan dele med dere. Og hvis ikke, så er vi done. Jeg har tatt inn Nord Ingebrigtsen. Nei, gjorde du det? Ja. Jeg sa jeg skulle ta inn Nord Ingebrigtsen. Nei! Jeg trodde du tok inn... Jo. Tok du Jørgensen? Nei, ja, jeg misforstod. Tok du Jørgensen? Jeg tok Jørgensen. What? Jeg synes vi havnet på det samme. Shit, da blir det drama. Ja. Yes. Ja, jeg har ikke fått noe spesielt på innboksen, så det ser ikke ut som det er noe sånn helt breaking news på slutten her. Så da er jeg på vei til å runde, og hvis det dukker opp et eller annet, så skal jeg prøve å få det ut på Twitter, på to kapteiner sin Twitter-konto. Så da er det bare å gå inn og følge det, og ser våre kontor her. Laget mitt står sånn som det gjør nå, så får vi se da. Jeg vurderer å gjøre det som jeg synes er gøy, er å bare kjøre Christian Eriksen på to kapteiner. Det er mest sannsynlig ikke det objektivt beste, men det er bare...
Jeg vet ikke, ass. Jeg har lyst. Og det mulig at man blir litt sånn reckless når man har fått en dårlig start og har lyst til å prøve å finne noe gainer på, men jeg tror ikke det så dumt heller. Men at finne kanskje objektivt sett er bedre enn å ta Christian Eriksen, helt sikkert. Men Viking borte er tøft, altså. Det en tøff kamp, så det relativt close. Så da ønsker jeg dere, alle sammen, hjertelig takk. Først takk for at dere har sett på. Og følg med på To Kapteiner. Vi tilbake med podd neste uke. Da skal vi ut på både YouTube Live, YouTube i opptak, og ut som podcast. Så da kommer du tidligere en fredag, sånn som du gjorde denne uka her. Så da det bare å følge med. Følg oss på Twitter og Instagram. Ta gjerne og like denne tweeten hvis dere ser dette på Twitter. Hvis dere ser dette her på YouTube, så ta gjerne og like der og abonner på oss. Det hjelper oss veldig mye, så det setter vi veldig pris på. Så masse lykke til med runden, og takk for at dere så på.